pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Her Magnus Nord og Odin Løsen med en ny episode, som vi har kalt cctenkemotoren.no. Noen ganger gratis, gratis. Velkommen, Odin. Tusen takk, tusen takk. Du, i Danmark så har du jo en nasjonal språkmodell for hele landet. Det har vi jo savnet mye i Norge. Du ble jo liksom pioneren når du var i april 2023, når du lanserte ki.randabergskolen.no. Og mange begynte å bruke den som den nasjonale portalen for lærere. Ja. Men du måtte jo fjerne den tilgangen til resten av Norge, fordi at det var Randaberg kommune som betalte regninga for Gilde. Det var det. Men nå du tilbake. Nå har du en modell som du igjen tilbyr gratis til alle som driver med utdanning i Norge. Hva dette prosjektet for noe? Nei, altså, vi hadde jo ki.randabergskolen.no som var gratis, men som da i november i fjor kostet Randaberg kommune 500 kroner døgnet, fordi det var en 6-7 tusen stykker som brukte den hver dag, og da, det var litt for mye for Randaberg. Og så har vi jo på en måte da ramlet tilbake til at da blir det en påloggingstjeneste, og etter hvert som jeg har holdt kurs rundt omkring i Norge, så har jeg jo sett at selv om det har gått halvannet år siden ChatGPT kom, det er nå over et år siden vi slapp løsningen vår i Randabergskolen, og som folk har full anledning til å kopiere, så er det relativt få kommuner som har kommet i gang med noe. Og jeg har jo tenkt at det jo fordi når noe koster noe, og det skal settes opp, så det alltid et stort og tungvint system i en kommune som må settes i gang. Og kanskje det litt for stort og tungvint enn det kanskje behøver. Så har jo jeg eksperimentert med mange ulike typer språkmodeller. Og så har jo jeg da også kommet over at når nå Meta slapp sin siste språkmodell, Llama 3, i litt forskjellige utgaver, så den jo for så vidt en gratis og fri utgave, men noen må drifte den for deg. Og så har jeg tilgang til det som kalles Hugging Face, som et svært miljø, holdt jeg på å si, der som tilbyr lek og produksjon og bearbeiding av frie språkmodeller eller andre KI-modeller. Og de har et tilbud som gjør da at jeg kan sette opp en kopi av ki.randabergskolen, men der jeg bruker Llama 3 70B-modellen, og den kan jeg da i praksis tilby gratis til folk. Og så har jeg da en webtjener som jeg uansett har. Jeg har da et abonnement på Hugging Face som jeg uansett kommer til å ha. Så hvorfor ikke kombinere alt det og tilby å si, her har vi et nettsted som tilbyr språkmodeller, i hvert fall en bestemt, helt gratis til alle de som har lyst til å bruke. Og nå lagt jeg det stedet da. Og det heter jo da cc.tenkemotoren.no. Du trenger ikke logge på eller noen ting. Gå rett inn. Det er en blå kopi, mer eller mindre, av ki.randabergskolen. Alt som knyttet til personopplysninger og GDPR og sånne ting for så vidt tatt høyde for. Så i prinsippet så det en modell som folk bare kan begynne å bruke hvis de har lyst. Og det ligner jo litt på den danske. I den forstand at Danmark ordner, de bruker Llama 2, tror jeg, som sin modell i bakgrunnen, men de drifter den løsningen selv. Dermed er det den danske staten som spanderer dette på dem. Her det jeg som spanderer noe, men jeg hadde gjort det uansett, så det koster ikke meg noe ekstra å tilby dette. All ære til deg for det, Odin. Jeg husker for et par måneder siden så hadde jeg en sånn kongstanke om at vi skulle gi ut en kopi av Randabergskolen til hele Norge, og spurte jeg deg om hva som skulle til da, for at vi skulle kunne få til det, og da helte du en del sånn kaldt vann i hodet på meg, som sa at ja, du regnet kjapt i hodet, tror det kostet 21 millioner kroner eller noe sånt når jeg i året visste vi. Hvis vi skulle kjørt vanlige Randabergskolen, for der bruker du ChatGPT 3,5, ikke sant? Ja, det bruker jeg også. Jeg bruker OpenAI i sine løsninger, eller Haiku, men så uansett, hvis du liksom
Det billigt nok for oss I Randaberg, og det blir billigt nok hvis en kommune setter det opp selv. Men hvis du skal på en måte betale for alle elever I hele Norge, så vil det jo bli en betydelig sum uansett. Men det du har gjort nå, du har byttet ut språkmodellen til OpenAI, og så har du tatt modellen som Meta, altså de som står bak Facebook, har laget, og de har en delingstanke at de har gitt bort denne tjenesten gratis, de. Ja, de har gitt bort språkmodellen sin gratis. Så at de sier, vær så god, her har dere språkmodellen vi har lagt, og det har kostet de mange millioner å lage den. Men de sier, vi har lyst til å gi dette til, jeg håper å si, allmennheten, sånn at allmennheten kan eksperimentere videre med det og bruke det til det folk har lyst til. Og så har jo jeg da, som jeg nevnte, kunnet sette dette inn I et miljø som drifter det gratis for meg, så lenge jeg har et pro-abonnement som en fast pris I morgen. Og det ja. Men I en kommune, Odin, så det jo, jeg vet at når jeg refererer til å lære bort til studentene mine dette om GDPR, så det ting du har laget jeg refererer til, så du jo veldig god på det. Men hvis jeg nå sitter ute og en IT-ansvarlig I en kommune, og tenker, alt på stell? Du sa at det var det, men kan du... Det jo en lang prosess, så vi må være helt sikre på at det vi tilbyr elevene våre på stell og GDPR-compliant. Kan ikke du gå litt I dybden og forklare hvorfor dette mulig å bruke allerede fra I dag for norske skoler? Altså, hovedløsningen både I KI Randaberg-skolen og for så vidt her, ideen om at brukeren som bruker tjenesten 100% total anonym. Der ingen steder I løsningen, der blir lagret noen ting som helst, om det brukeren legger inn, eller brukeren får som svar, eller hvem du som bruker tjenesten. Så jeg har ingen mulighet til å gå og finne ut hvem som bruker CC Randaberg, nei, KI, tenkemotoren.no, om jeg egentlig ville. Jeg kan skru på en masse ting som gjør at jeg kan, men det jo det jeg da må love å si at det gjør jeg ikke. Og der ligger jo for så vidt avtalen I anførselstegn. Jeg har et par sider på CC Tenkemotoren, der jeg beskriver også alt dette, om hvorfor dette ikke behandling av personopplysninger, og dermed også en helt grei ting å bare ta I bruk. Selvfølgelig må en skole eller kommune vurdere om de synes det selv greit, men beskrivelsen som gjør at de kan si at det greit, den ligger også på sider. De må bare rulle ned og finne der står noen GDPR, og så kan de lese seg opp selv. Og der har jeg også gjort en risikovurdering om dette, og Hugging Face sin tjeneste, som jo får, egentlig enda snillere enn både Google og OpenAI og Anthropic og litt sånne ting, for de logger ingenting av det som blir brukt hos disse tjenester heller. Så dette den mest anonyme tjenesten som finnes. Hverdagsdato. Så vi har ikke noe problem med å anbefale en lærer som hører denne podcast-episoden med å gå ut og bruke denne tjenesten med elevene sine I morgen? Nei, det helt greit. Men, det en ting jeg vil be den læreren om. Oppe til høyre på siden, så det noe som står viktig informasjon til deg som vil bruke siden. Les den før du begynner å bruke den med elever. Fordi det en begrensning I Llama 3.70b som viktig å vede om, og den rett og slett knyttet til at det en veldig god språkmodell. Han blant de 10 beste. Det bare de store, dyre modellene til OpenAI, Anthropic og Google som ligger foran på liksom 10 på topplisten over kvalitet på språkmodeller. Men han kunne vært litt stivere I norsk. Han ikke dårlig I norsk. Han gjør en bra jobb både på bokmål og nynorsk. Men jeg har erfart at han kan snige inn et dansk ord, eller plutselig også et engelsk ord, når han skriver norsk. Og det må han da være litt klar over. Sånn at hvis han veldig avhengig av at hele poenget med språkmodell at han skal skrive veldig korrekt norsk, veldig korrekt nynorsk, så må han kanskje vurdere å heller betale for det gjennom å få et abonnement hos OpenAI, men da må du også sette opp tjenesten selv, og så videre, og så videre, og så videre. Så dette et tilbud, et gratis tilbud, med noen få begrensninger om, som en da kan være klar over. Men, og det greit, så det selvfølgelig da greit å bruke tjenesten. Og så vil jeg si en ting.
som jeg liker veldig godt med Lamas, eller denne Meta sin løsning og Lama 3-modellen, den veldig smart i anførselstegn. Den forstår veldig godt det du skriver i ledetekster. Han forstår veldig mye bedre det du skriver i ledetekst enn ChatGPT-3.5 eller GPT-3.5 Turbo. Og han også bedre enn Raiku, og jeg synes også han bedre enn Sonnet, altså neste steg til Anthropic. Så den han forstår ting veldig godt og følger instruksjoner veldig godt. Det bare akkurat det når han skal skrive norsk, kan da snige seg inn et ikke norsk ord, enten dansk eller engelsk. Jeg jobber ennå, og vi klarer å bearbeide dette litt i systemledetekstene for å få det å bli enda mer norsk. Men det får jeg se hvordan det går. Men foreløpig så det liksom en slags begrensning som man skal være klar over. Men du som ansvarlig for bruken av kunstig intelligens i Rondearbeidsskolen for elever og lærere, du kjører jo fremdeles ChatGPT 3.5 på dine. Hvis du skulle fremselle da, hvorfor gjør du det? Hva det 3.5 Turbo bedre på enn denne løsningen? Ingenting. Eller jo, 3.5 Turbo litt bedre på norsk, sånn, den, og nynorsk. Men jeg i ferd med å skifte ut det som tilbyr Randaberg. For GPT-3.5 ikke godt nok lenger i forhold til Anthropic sin Haiku, for eksempel, som bedre og billigere. Den eneste grunnen til at vi bruker det i Randaberg nå, at vi kjører det via Azure OpenAI, som kan sende oss fakturer. Men den fordelen så liten nå i forhold til kvaliteten på det du får fra Anthropic eller OpenAI direkte. Altså, Microsoft klarer ikke å levere det som OpenAI leverer til oss. Og da spørsmålet om faktura begynner å bli et problematisk sak i forhold til kvaliteten som vi lever på. Nå jo sånn at nå jo du en gang tar ut på deg julenissedrekten og gir en løsning til hele Norge. Jeg sitter jo og tenker, kan dette bli en sovepute for trege kommuner og skolesjefer som ser pengesparing her, og nå avslutter det forprosjektet de har gående for å anskaffe en språkmodell til sin kommune? Hva tenker du? De kan, men da de jo noen superhover. Nei, men altså, jeg ser på det mer som en slags nødløsning. Ja, altså hvis en velger å si at dette godt nok, Hvis Lama 370B med den lille svagheten som ennå i forhold til norsk og nynorsk, og de kan leve med det, ja, fint. Og hvis det kan bli en nasjonal løsning, enda bedre. Men jeg har skrevet i denne teksten, hvis dette tar helt av, og vi begynner å få 100.000-vis av brukere, så vil jo den lille webserveren min knela. Han tåler en del, men han tåler ikke det. Og da får vi heller si at dette var en slags suksess, og så får vi se hva vi får gjort med det etterpå. Og hvis vi kan bruke det som en slags politisk brekkstang, se hva jeg fikk levert gratis til folk, og se hvordan folk begynte å bruke det, så jo det et slags argument i eller annen samtale som vi kanskje burde ha med noen andre i systemet. Jeg har jo tenkt lenge at UDIR burde jo for lenge siden vært på frifot til deg og bedt deg lage nasjonale løsninger når det virker som at det krever såpass få ressurser da, som du beskriver her. Men dette jo en nylig utvikling. Det jo ikke lenge siden denne Lama-modellen ble introdusert på din. Neida, den altså, jeg kikket veldig mye på Lama 2, men Lama 2 var revet dårlig på norsk. Altså, det må man bare si. Og når Lama 3 kom, så var den forbausende god på norsk til å være en liten modell, og 70B forbausende god til å være det han og han også så god på alt det andre som en språkmodell også må være god til, både i forhold til fakta og det i forhold til å forstå ledetekster og forstå hva han ønsker å gjøre. Jeg jo imponert over hva de har fått til, at de har klart å lage en så liten språkmodell som så god at han bedre enn alt bortsett fra toppmodellene, de dyre modellene, til disse store firmaene, andre firmaene. Det skal jo bli spennende å se, Odin, hvor mye bruken blir, men jeg synes det forbilledlig fra din side at du går ut og gir dette til Utdannings-Norge. Til slutt i dagens episode, noen oppfordrende ord og litt oppsummering til de som skal ut og ta tjenesten i bruk.
Nei, det den. Les det som jeg ber dere om å lese. Prøv det ut, eksperimenter med det. Altså, det jo det som har vært mitt mantra hele tiden. Når du får tilgang til dette, leg med det og prøv det ut i undervisning. Les dere litt opp på det som på siden. Prøv det ut, se hva det gjør. Altså, alle ressursene som for så vidt tilgjengelige på KI Randeberg skolen her også, med oppgaver som lærere kan jobbe med, som lett å ta med til elever, litt tips og råd til alle. Og alt jo sluppet med Creative Commons-lisens, så her det jo for så vidt bare forsyner seg på de lærere som har lyst til det. Og så pleier jeg å si, som står i dette hvis du leser, hvis du misfornøyd med noe, så ja vel, da du det. Og du må gjerne si det til meg, men jeg ikke sikker at jeg kommer til å bry meg, fordi at dette noe som jeg gir til deg, gratis av god vilje. Og hvis du vil ha noe der du på en måte kan garantere for en slags kvalitet, så må du jo nesten sette tjenesten opp selv og betale for den KI-ressursen som du ønsker å bruke. Og det ikke vanskelig det heller, som jo for så vidt KI Randebergskolen, der du finner lette oppskrifter for hvordan du gjør det selv. Da sier vi tusen takk for initiativet, Odin, og så gleder vi oss til å prøve. Jeg veldig spent på å se hvor mange som kommer til å begynne å bruke den.